Klarer ikke å ta fokuset Hva, der. Karl, hva ble det? Nå kommer, hva? Ah, Ja, faen. flytt deg, da! Hva kommentatoren her? Steven! Jeg blir trigger å se på det! Theodor, du anklager alle, og du er ræv! Ok? Putin versus Barack. Ser du? Å, fy faen! Hele her oppe. Hele her oppe. I got you, dog. Ikke terske. Fy faen. Jeg redder livet ditt. Hæ? Ifa, er det målet der ferdig skåret? Faen også, man. Ja, vi snakker sånn, Theo. Det var hyggelig. Jeg sklei. Karim, ta blitz, da. Nei, ikke ta glass, ikke ta glass, ikke ta glass. Synd. Åh. Boom. Hva faen sa du, Karim? Kan du søke snart? Ja, hos da! Ja, så lurer jeg på... Det er Simon, det er deg! Simon Hida. Jeg lover, Karim er faen meg den dårligste spilleren som den noen gang har kommet over oss. Nei, jeg er dårlig! Forfølg meg! Ja. Hvorfor skyter du om Mads? Jeg prøvde å skyte Tulsa nå, sorry. Oh my god. Safe and our team. Har du tatt på fransk? Mads. Kan vi ikke spille Secure version? Karim, hva er det du gjorde? Så du det? Yeah, my fucking pant, huh? Det er Kapkan, Kari. Bro, du trenger proteiner! For at hjernen skal funke, mann! Helvete! Helvete, jeg spyter dere begge tre, alle! De elsker å være rasistisk, ass! Alle brune folk i Norge er pakistanere. No joke. Ok. Jeg har svære og deilige lepper, jeg bare. My name is a French monster, go tiger! Sean, Kevin. You are a beast. Yes. Far trash. You sleep pulsen. Bra. Oh, girls. The English monster. I'm fucking Norwegian, dude. Oh my god. Oh. The Penta team. Se nå, Simon, se nå. Har noen sagt termite? Ja. Ah, det er jævlig fint å si fra så jævlig tidlig, da. Nei, jeg sa han 15 sekunder igjen. Ja. 2, 1, 3, søk! Søk! Hva er det sånn? Hva er det sånn? Åh, jeg var skikkelig drit av svitt igjen. Åh, fy fader! Åh! Kaker du henne? Man skal ikke du bare la seg om du er en vei motsatt. Hæ? Åh, ja, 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 greie, ja. 12 seconds later. Men er dere klare for progress, da? Nei, vi er inne og venter, jeg synes jeg. Ja, Simon, jeg håper du er klar. Ja, Mats. Åh, nei, jeg kunne ikke stått med noen jævla brune. Hører du meg nå? Faen god. Mats, hører du meg? Gud. Gud. Fuck. Energy. Mats, hører du meg? Faen da.
paid up dolls on YouTube. Nei. Kanskje det greit det, for da får vi mindre av disse jævla stressballene dine. Hva blir det med en gang? Hei, Simen. Simen, når vi spilte Rainbow i går, ikke sant? Og så ble du så lei, og jeg og Mats ble så deprimert, ikke sant? Når du sa det ikke. Vi lå gråt. Så Karim hadde 17 venner, eller 16 venner på. Ja, vi inviterte sånn 30 stykker til gruppa, så se, og så hadde vi skulle vi ha intervjuer om hva faen? For jeg slappte deg. Og så var det en som joined, det var en som joined, altså livet han en gang. Det ble ikke noe, så vi fant ingen fast, men vi har et par, vi har et par kandidater. Splaa! Å, faen. Det der skal jeg ta opp, jeg skal se hvor du var. Får du snakke på den måten? Nei, jeg skal vise oss med solen. Ok. Jeg er på en ny sånn, jeg er på et nytt heiero. Du har hodet ditt på rumpa hans? Ja. Er ikke det litt rart da? Skal dere måle fanen på du også? Ja. Er ikke det litt rart? Er du klar, Kimin? Har du det fremme? Ja. Nille. Dere hører? I'm feeling... Nei, ikke det. Another sprint, another step. Another day, another breath. Been chasing dreams, but I never slept. Everywhere to the least on life is peace. I'm running down on the street. I'm on get my way. I'm running. I heard you die twice. And the second time is not just your name. So now that I take, that I look up for the peel for fame. Legend. To the modified and pleasant overbuyer. Get ready. Uh-huh. Yeah. Are you ready? Let's do this. I'm feeling glorious, oh yes it is. You know what we win, yeah we win. On guard, the port, my family's glasses to the stars. My grandma smiling down on me. I mean that word, I got more balls. Okay, yes sir. Hop. Fuck. Ow. Oh shit, du er. Ikke død nå da. Simon, hva faen? Jeg beit av deg! Det er vaffelen. You have been the one. You have been the one, Sean. Å nei, faen, du må blø ut først. Kan du bare kravle ut av meg? Vent da. Å, alle synes akkurat. Nei, hold da. Just take it, enjoy it. Her da, fint. Did you expect that one? Nei, faen, jeg feilet. This is awkward. I just have to play now. Se på! Han skal ned og lute, jeg lover. Han har ikke mer materialer! Nei! Tristeste historie noensinne! Precious, when you smile. Get the fuck off me! what the fuck? Bitch! Fuck me! Smoke us! They don't know we're here! Sorry. I can't fucking see a shit! I'm just gonna fuse. I don't know where! Fuck it! Join him.
Kapkan, du har det kjøpt den. Det er Kapkan, det. Hvis du vet det, Tøy. Tror jeg ikke det får. Bra hånd, Erik, heter jeg. Faen, du sier det her. Det er teammateen din. Hørs. Åh, fy faen. Det er jo faen meg sånn hitlykke av kammer der, jo. Du kommer opp. Det er sykt her. Helt hård. Venstre! Det er høyre. Det er litt teit at man ikke kan drikke på Stadion Norge. Sier han som nummer 1 er mindreårig, og nummer 2 ikke drikker. Nei, jeg vet ikke. Hva faen? Jeg bare tenker forskjellen fra... Jeg bare tenker... Iranere er ikke svarte. Hæ? Wait, what? Jeg snakker ikke til dere, slapp! Må meg en gang til, da. Var det til meg, eller hvem? Det var til Theo. Det var til Theo. Kan noen resette meg? Du har SMG, vet du. Hallo. Jeg skal ikke møte Mats, jeg. Å, er du gull, du, Karim? Ikke mobb meg. Mats har sølv. Napo! Nei! Nei, la oss bare stå her, jeg tør ikke gjøre noe! Yes! Ikke falle! Er du good? Jeg er good. Kan du prøve å fjerne broa? Simen! Du kan ta meg imot i hånda her! Nei! Kom igjen, Simen! Kom opp! Jeg er good. Kan jeg ta tak i bakken? Du må kjappe deg, Prøv å si. Jeg hører en sånn piping, jo. Nei, det er bare deg. Ja, du har shit headset. Shit headset? Jeg tror jeg faen er best headset. Nå må du hoppe, Simen, husk på det. That this game has like 4 loadings to join. What the fuck? You like enter, and there's that bitch with the shotgun and the dog behind him, and then
And then there is another loading, and after that, return the bitch with the dog behind it. And then finally, with another loading screen, you get to say the word and read Battle Royale. I'm not saying the word, bitch. I'm going to kill you. Fortell, hvordan var dagen din i dag? Forferdelig! Der! Ja, veldig også. Hater deg, ja. Jeg bader. Kan noen gjøre seg tilgjengelig? Han får straffe i 87 minutter. HÄÄÄ? Jeg straffer. Jeg elsker straffer. Straffer skal vi fylle nå. Hvorfor ikke bare ha han foran munnen, da? Sånn er det, Linn. Okay. Og det er kanskje fordi at jeg ikke har vært sånn. Jeg vet ikke hva, Simon. Jeg forstår! Det er hyggelig. Hva skal du ha, Theodor? Sånn er det meg! Og sånn er det mat! Kan ikke du holde deg på blåsen din? Jo, jeg bedre av deg! Kan du bare rippe av alt dette pisset ditt? Hva gjør han? Pisse på meg! Åh! Ta han! Det var sant. Runifiering da, Simon. Fint det. Han ba, åh, kom det bra! Ta han, altså! Nei, endre så faen ikke! Du kødder, ikke sant? Pikk! Yes! Nei, du skal suge pikk! Ja, jeg bryr meg faen meg ikke om deg. Flash. What's that? I smell pussy. Yeet! Blind people will be so angry when they see this. Get it? Ah, fuck! You're in the climb, Megan! Shit! What the... What did you get credit for? Ah! Bakrom, ser du meg? Ser du meg? Ser du meg? Første. Åh! Tilbake. Ja. Det går det. Simon, jeg legger på deg. Hva var straffa? Åh, fy faen, klarer du han på ringen? Få se om han kan gjøre det samme. Det kan han. Åh! Jeg baller ikke feil, det er sønn! Dibs. Skjønner du ikke hvor faen han kom fra? What? Goodbye. Are you ready? Deja vu. I've seen this place before. Carry on. Oh god. Oh my fucking god. Your profile picture. I know. Dude, haven't you seen it before now? It's literally me and you fucking a thought. I'm gonna quick scope your ass. Please don't. Hey, his armor here. No, oh, bro. Fuck. Oh, oh, fuck! I just got the best quick scope of my life. Oh, I really did the quick scope. I really. Oh, fuck! It was in my head too. Yeah, no, it was in your ass. When I say calm, I always mean semen. I want to let you know. Okay. I have a friend that's called Semen.
Oh fuck. It's true, it's true. It's a Norwegian name. Tell me my life, Kim. It's a Norwegian name. Wait. Håvard Fosnes is the worst blackout players on game, but less player to ever exist in this world. Hey Google. Ja, bror! Set me a reminder to slap Siemens' face as hard as I fucking can. Ah. Sure, slap Siemens' face as hard as I fucking can. Yo! Hey Google. Set an alarm every minute from 10 p.m. Alright, your alarm's set for 10.01 p.m. No. Hey Google. Cancel all my alarms. Okay, I've cancelled it. Hey Google. Set an alarm for 10 a.m. and play it every minute. Done. Your alarm's set for 10 a.m. Play my alarm. Okay, every minute by JJ Gray and Night. Here it is on Spotify. Yes, I tried so hard. Everybody thought I was. I pulled yeah, looking close. And everyone. Almost yeah, over the end. Attentional Fortnite gamers, mod security made in Yelp. All you need to do is give him your kid caught in Italian. I'm a piece. Det er fordi vi snakker om Simon gidder ikke spille, han fokuserer mer på damer selv. Hva er det? Hva er det? Hva er det? Spørsmålet er for, ass. Simon, jeg kommer igjen. Det er fordi vi snakker om Simon gidder ikke spille, han fokuserer mer på damer selv. Hva er det? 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 Mats andre i videoen din. Oi, det er så sykt. Du er venstrebekk. Vent, hva skjedde nå? Du er venstrebekk. Hold den ned igjen. Hold den ned igjen! Aha, Jule. Man, jeg kan ikke den nye jobben her, altså. Hold L1! Hva gjør du hele tiden? Du gjør jo ikke det! Jo, jeg gjør det, nå sier du ikke. Jeg holder L1 nå, så de bestemmer hva jeg gjør. Gjør faen meg ikke! Kom igjen, jeg får ikke en kort! Du, hva er det du siste? Takk. Hva er det du siste? Kom igjen, da. Ah, fuck! Oh, fancy bro. Shit. Du ikke kan forstå. Jeg knuller mora di nå! Se, hva er det nå? Han skorter ikke, han skorter ikke! Da er vi en fem. Vi får en boksskåre. Så vi rekker å komme inn. Yeah, bro. Theodor? Svær i meg da, han er full i legget, faen. Psych, bitch. Altså, jeg kan drøye de dårlige nyhetene. Nei, jeg vet hva de dårlige nyhetene er. Det er dårlige nyheter for oss. Men det er gode nyheter for deg, for Simon. Simon skal gå og pule over, så han kan ikke spille Procus lenger. Nei, jeg skal ikke det. Jeg skal freses nå. Freses. Same fucking shit in it! That's what I thought! I'm gonna get my dick wet!